Sånn, takk skal du ha. Jeg har jobbet som forsker, og jeg har forsket på nordmenns reisevaner og klimaeffekter og nordmenns reisevaner. Og når den er rik, så reiser den mye og får store utslipp. Der, ja. Og vi har forsket en god del på transport på CICERO Senter for klimaforskning. Og grunnen til det er at det er egentlig veldig mye spennende å forske på. Vi har utslipp av drivhusgasser, så alle kjenner jo til CO2, men så er det jo blant annet lysgass. Ozonforløpere. Her er det ganske mye kjemi som skjer. I media så er blant annet NOx blitt nevnt. Og da har vi det med luftforurening. Her er det et bilde fra kontoret mitt i Forskningsparken, der vi ser det giftlokket som er i Bergen. Det er iblant også i Oslo. Vi har utslipp av forskjellige typer partikler, både mørke og lyse, oppvarmende og nedkjølende. Og her også er det masse forskjellige effekter som vi forsker på. Og for fly så er det en sånn ekstra dimensjon. Det er det der kondensstripene som følger bak flyet, som også er veldig sterkt oppvarmende og fører til skyer. Ja, og så er det store variasjoner, sånn at det er enda mer komplisert enn det her. Så når vi skal finne ut hvor stor er egentlig klimaeffekten av transport eller reisevaner, ja, det er mange forskjellige typer utslipp, som jeg nevnte. Det er massevis av prosesser, så de som skal studere fysikk og kjemi, kjenner innom det. Hvor er oppvarmende? Vi har partikler som er nedkjølende, så her er det pluss og minus. Det er store geografiske variasjoner, som kjører en bil her i Norge, eller et krus opp i Arktis, eller et fly opp 10 kilometer opp i atmosfæren, så gir det ganske forskjellige effekter. Og så er det store variasjoner i levetider. Så Kikki nevnte blant annet at CO2 blir værende i hundrevis av år i atmosfæren. CO2 er egentlig en veldig svak klimagass, men den blir værende så ufattelig lenge, sånn at den totalt blir sterk. Mens hvis vi ser på partikler, for eksempel sotpartikler, som er sånn grovt sett 1 million ganger sterkere enn CO2 når det er oppe i atmosfæren, men så blir det vasket ut i løpet av kanskje 5 dager, og så er det borte. Så hvordan skal vi sammenligne de forskjellige effektene? Det er ikke rett frem. Sånn at vi kan jo reise på mange måter. Vi kan fly. Så. Der klikker han der, ja. Vi kan ta ferie, vi kan kjøre bil, eller her er jo en Tesla her, en elbil. Kollektivt, altså buss og tog, eller sånn med gamle måten, som vi har jo alltid. Folk har alltid reist alle tider, til fots eller sykkel, som også er klimavennlig. Så kan vi sammenligne klimaeffekten av forskjellige typer transport. Og her er det ikke bare CO2, men alle slags effekter. Og for så er kondensstripene veldig viktig, men for alle så er det i grunn CO2. Vi begynner med bilene her. Her er det alltid fra store bensinbiler til drivstoffgjerrige dieselbiler, små og nye. Og så ser vi hvor stor klimaeffekt det er her. Her er det målt i hvor mye CO2-ekvivalenter. Og så er det hvor mange som sitter i den bilen. Så hvis det er mange, hvis det er en som sitter i bilen, så er det et stort utslipp. Hvis det er nesten en full bil, så er det flere å dele på og mindre utslipp. Så kan vi ta på med kollektivtransport. Her er det forskjellige busser og tog, og dette er tenkt for Europa. Her i Norge vil tog komme enda bedre ut. Og det ser vi generelt sett at det er bedre. Og så linjene er tjukke, er det som er vanlig. Altså at i en bil så sitter vanligvis 1,7 personer her i Norge. Eller det sitter aldri 1,7, men i snitt gjerne da. Og det samme med buss og tog. Busser og tog er ganske tomme. Og så har vi fly. Jeg ser jo at fly kommer øverst. Det fine med fly er at for eksempel Norwegian er veldig flinke til å selge flybilletter og fylle opp flyet. Sånn at her er kanskje opp igjen 80%. 80% av seta sitter passasjerer, sånn at det er mange å dele utslippet på. Sånn at hvis du skal reise en plass, så er alternativet å bruke en veldig stor
bil versus å ta flyet, så kan faktisk et sånt nytt fly som er helt fylt opp av passasjerer, komme litt bedre ut enn en bil. Hvis det er en vennegjeng på, la oss si, 5 personer som skal dele, så er vi her nede, og da er jo, kan faktisk bil være like bra som å ta bussen. Sånn at her er det er ikke gitt at bil er dårlig, eller at bil alltid er bedre enn fly. Sånn til den totale klimaeffekten av nordmenns reisevaner. Til venstre her så har vi alle reisende nordmenn gjør. Det er ca. 1200 i løpet av et år, eller litt over 3 om dagen. Og dra til skolen er besett som egen reise. Og her ser vi at vi kjører bil mest. Men så går vi og sykler en god del. Men så må vi summere det opp i antall kilometer. Sånn. Så her er det hvor mange kilometer totalt sett, og da er fortsatt bil viktige. Men så er det der få flyreisende her. Det her er statistikk fra 2009, og da var det ca. 4 flyreiser, altså 2 returreiser. Det er blitt enda mer nå, da. Det er høyere nå. Og når vi summerer alle kilometerne, så står det for ca. en fjerdedel. Og her er det veldig mye utenlandsreiser som drar veldig kraftig. Og når vi ser på hva for effekt det her er på den globale temperaturen, så er det grovt sett bil og fly. Sånn, ja, halvparten hver omtrent. Sånn at det er mange reiser, men det er lange, spesielt lange flyreisene som drar veldig. Og jeg skal avslutte med den introen om at det er rike som har det største klimaeffekten, eller det største fotavtrykket, så er det akkurat de samme figurene, at det er antall reiser øverst, hvor langt vi reiser, og hvor stor effekt det har på klima. Og så her har det blitt delt etter hvor rik du er, eller hvor rik husholdningen er. Sånn at når en flytter ut og studerer på universitetet og er student, så er en jo, da er en jo fattig, og det er i den venstre delen her. Og så etter hvert så er det opp til den rikeste 20% i Norge. Og hvis vi ser øverst her, den svarte streken her er gjennomsnittet. Og det er veldig stor forskjell mellom de ulike gruppene her. Det er litt mer særlig med bil her. Og så ser vi kilometer, og da blir forskjellen større her. Sånn at med bilreiser, da er jeg vant. Så hadde jeg jo ikke bil, så det gav seg selv at jeg reiste ikke så veldig med bil. Fortsatt lyden der, ja. Så er det enda større forskjell, sånn at det der forskjellen er aller størst. Så om du er i den rike delen av befolkningen, så reiser du fryktelig mye mer enn hvis du er blant her som ikke har så god råd. Så når vi summerer opp klimaeffekten, så er det korrekt at hvis vi ser på den rikeste delen her, så har det et utslipp som er 240% større enn her nede. Størst forskjell for er tida ute. Perfekt. Og så er det visse andre ting, for eksempel kollektivtransport. Det er faktisk det fattigste her som reiser mest med buss. For etter hvert som du tjener mer, så kjøper du en bil, og så kjører du den bilen i stedet for. Jeg avslutter der. Takk for meg.